Leter du etter noen tips om hvordan du setter på kontaktlinser? Da har du kommet til rett sted. Først av alt, sørg for at du vasker og tørker hendene. Perfekt! Nå har du enten endags- eller månedslinser. Uansett hvilken type linser du bruker, åpne etuiet eller blisteren og ta ut linsen med pekefingeren. Pass på at du bruker riktig linse for hvert øye, da noen har forskjellige styrker for venstre og høyre. Før du setter inn linsen, sjekk at den er riktig vei. Hvis kanten bøyes utover, betyr det at den er vrang. Den ser ut som en skål når den er rett vei. Det er også en god idé å se etter rifter eller smuss. Hvis du har månedslinser og de trenger en rens, skyll med litt linsevæske. Men hvis linsen din er skadet, kast den og åpne en ny blister. Husk at du aldri kaster linsen i vasken eller et annet sted som kan skade miljøet. Etter at du har åpnet etuiet, riv folien bort fra plastbeholderen og kildesorter. Nå er linsen ren og riktig vei. Du er klar til å sette den på. Vi skal vise deg tre metoder for å sette på linsene dine, slik at du kan velge den måten som føles mest riktig for deg. Metode 1. Plasser linsen på tuppen av pekefingeren. Trekk det øverste øyelokket opp med den andre hånden. Hold så nær vippekanten og sentralt som mulig. Med langfingeren på hånden som er klar til å sette linsen på med, trekker du det nederste øyelokket ned og fører linsen sakte mot midten av øyet. Når du føler at linsen er på, lukker du øynene forsiktig og beveger dem fra side til side. Dette fjerner eventuelle luftbobler. Deretter gjentar du på det andre øyet. Metode 2. Hvis du foretrekker å prøve en annen måte, kan denne metoden fungere for deg. Hold det nedre øyelokket nede med den andre hånden. Beveg fingeren mot øyet, men stopp før den berører. Se opp og plasser linsen på det hvite i øyet. Fjern deretter fingeren som fortsatt holder på øyelokket. Se deg rundt for å fjerne luftbobler. Slipp øyelokket sakte og blunk noen ganger. Metode 3. Hvis den forrige metoden ikke fungerer for deg, kan du prøve denne. Plasser linsen på pekefingeren. Bruk den ene hånden til å holde det øverste og nederste øyelokket åpent. Når du ser rett frem, fører du langsomt pekefingeren med linsen mot midten av øyet. Mens øynene dine fortsatt er åpne, fjern fingeren. Hvis du lukker den for raskt, kan linsen falle ut. Hvis den gjør det, er det greit. Det er bare å starte på nytt. Beveg øynene fra side til side og opp og ned for å bli kvitt eventuelle luftbobler. Blunk deretter et par ganger for å la linsen sette seg. Og det er det. Du er ferdig.